Vet dere hva som skal skje nå? Spillet mitt kommer. Dere rakk egentlig ikke å... Herregud. Dere rakk egentlig ikke å svare meg om hva dere syns om ideen min om å kjøpe et speil. Herregud. Jeg bare gjorde det. Så nå er det snart her. Så jeg skal vise dere. De kommer utenfor her og skal levere det på fortauskanten. Det er 2 meter i høyden og 100 meter i bredden. Å, der er den så god. Oh my gosh. Here it is. The monster. Ikke sånn kjempeoverbevist, men jeg blir kanskje vant til det. Good morning, my friends! Jeg skal på en liten treningsrunde før jobb. Jeg skal prøve å trene litt styrke, vet ikke helt hva. Da får vi se hva som er ledig. See you soon! See you soon! Bye! Åh, så deilig! For en nydelig fredag! Jeg hadde styrkeøkt. Jeg gjorde litt sånn tunge markløft først. Nei, tunge knebøy. Og så tok jeg en sirkel, eller sånn A1, A2, A3 i supersett. Triset heter det kanskje. Med skulderpress, ring rows og sånn push-up på sånne 2 sånne opphøyde ting. Og så gjorde jeg tricepspress i kabel og biceps curl i kabel. Og så tok jeg leg extension og leg raises. Og det var bare sånn rolig gjennomføring i hele kroppen. Og det var helt nydelig. Hjemmelaget brød fra Nord-Norge. Så jeg skal ta med litt skiva, og så gjøre meg klar til jobb. En liter skiva, ikke med deg lure. 3. Hei, nå er det fredag kveld, og jeg har begynt å lage nachos, like every Friday, så skal jeg gjøre det litt koselig her, tenne lys, fikk noe øye. Så skal vi ta en dusj, og så kose oss med The Voice. Super fin, når det er fint vær.
digg. Jeg var så sykt trøtt etter skitur. Men jeg hadde veldig lyst til å trene litt styrke, så da gjorde vi det. Jeg ville teste hvor mye krutt jeg har i marken, så jeg testet cirka hvor mye jeg klarer å ta akkurat nå. Jeg er akkurat 10 kilo unna min NRM, så jeg har litt å jobbe med, men veldig fornøyd likevel. Det er jo en dårlig dag, eller både vært på skitur og er litt trøtt, så jeg må si meg fornøyd med det. Og så har jeg bare gjort litt sånn støtteøvelser og sånn, lekt meg litt. Målet var å få gjort markløft. Så nå blir det mat, kos og chill. Jeg tenkte jeg skulle vise dere sminkerutinen min. Ok, there we go. Her har vi det altså. Krem, concealer, foundation, setting powder, bronzer, the blush, øyenbryn, øyenskygge og mascara.